rundet Jars håndballgutter av sesongen med kamper i Haslumhallen. Og avslutningen på sesongen, den sto til 20 i stil. Jar håndball fikk for 3 år siden på platt et guttelag. Og på lørdag var det oppgjør mot 2 av de argeste konkurrentene, Fet og Ski. Etter første kamp var det god stemning i garderoben etter 18-3 mot Fet. Det kommer en sånn der dommer som bare dømmer oss til vanlig, da. Og han sa at jeg egentlig ikke lov til å vinne med mer enn 10 mål, og han var helt fornøyd med at jeg hadde spilt så bra. Ja, så det var jo ren utklassing de presterte her. Nå er jo forskjellene veldig store da, når de er så små. Så vi har jo også opplevd å bli banket som barne, så dette her går litt opp og ned. Opp og ned går det ofte med rekrutteringen til guttehåndball også. Og med mange andre aktiviteter å velge mellom, blir ofte håndball mer prioritert blant gutta. Men ikke i denne gjengen. Håndball er veldig morsomt. Det er lagarbeid, så da må man nesten spille hver. Man kan ikke spille ego og score og vinne. Da. Det er ikke bare opp til deg selv, det er opp til andre også. Få bra passninger, se på at du er ledig. Så. Jeg tror også at dette er en gruppe som kommer om noen år, fordi at her er det foreldre som driver og skaper et bra miljø for dem. Så de kommer helt sikkert. Og etter en knusende seier mot Fet er hvertfall selvtilliten på topp. Og Vetle har ikke noe problem med å skulle fortsette med håndball. Ja, vi er jo... Vi er jo gutteti. Vi er jo egentlig en av de beste lagene. Da pleier vi å vinne. Det var sporten for denne gang, men mer sport får du også våre dager.